Jesus befaller oss å bygge på fjell. Når storm og regn kommer, har han lovet at det skal forbli stående. Kirken skal stå her. Jeg redder ikke lar seg gjøre. Hvorfor ikke? Området tilhører samene. Du snakket om noe de ikke har kontroll. Noe åndelig. Nei! Dette stedet tilhører noen vår herre. Mataraka. Dette er en gammel samisk gravplass. Alle mennesker trenger en lederskikkelse. En som virker samlende og kan vise vei. Vi har en synder iblant oss. Og som vi alle vet, Herren dømmer og Herren straffer. I går hadde vi et dødsfall. I dag ser det ut til at det kan bli to nye. Er det en slags forskrudd profeti som vi har kastet over oss? Rens oss! Hvordan kan du legge deg rolig og sove om kvelden når du ikke vet om du våkner i din egen seng eller i helvete?